Så i den øvelsen later jeg som jeg er en nyanskaffet robot som får en oppgave av dere med instrukser, og jeg skal akkurat gjøre det som dere sier. Men til det trenger jeg noe ting. Jeg har blant annet med meg noen wienerpølser i varmt vann. Jeg har med meg, skal vi se, en pakke lomper, en flaske ketchup, og pølseklippe. Og for sikkerhets skyld litt papir. Og så jeg har tatt med en ting til, for du vet jo aldri. Det kan jo hende at det blir litt søl. Vi kan ikke søle på vår nye robot. Sånn. Så som sagt, oppdraget er den nye roboten deres står på kjøkkenet med alt dette, og dere ønsker at dere skal lage pølse i lompe med ketchup. Så fra nå av er jeg dum robot, bip-bip-bop. Hva skal jeg gjøre? Vær så god. Ha litt papir klar. Hva er det konkret jeg skal gjøre? Ta papiret. Rulle ca. 30 cm. River av. Legge det på bordet. Sette papirrullen tilbake der den kom fra. Ok, neste student. Vær så god. Plukk opp posen med lomper. Rive opp posen. Og så plukk opp lompe. Neste student. Nå er vi i gang. Vær så god. Legg lompene flat ned en om gangen. Neste student, vær så god. Jeg hører veldig dårlig. Jeg har en stabel med fine lomper på papiret, så det går bra. Hva er neste jeg må gjøre nå? Ta en pølse. Det er glovarmt vann, altså. Nå er jeg robot, men allikevel. Kan vi ta det på en annen måte? Ta pølseklippet. Ta... Hæ? Det går ikke. Vær så god. Ta tommelen. Hvilken andre finger var det? Pekefingeren. Ikke sånn, altså. Ikke sånn. Og så hva da? Dra fingeren fra hverandre. Ja, sånn. Ja. Ja, nettopp. Ja. Så flott. Neste student. Vær så god. Og så, ja, ok, åpne. Flott. Og så neste student, der et sted. Vær så god. Det blir ikke pølse i lompe uten instruksjoner. En av dere. Du har noe på hjertet. Hva skal jeg gjøre? Der. Legg pølseklippen ned på bordet. Ok? Ta tak i ketchupflasken. Ta av korken med den andre hånda. Snu ketchupflasken opp ned. Beveg den over pølsa. Senk armen. Skvis. Jeg skviser.
Det går ikke. Jeg innrømmer at første gang jeg gjorde dette, så var jeg sånn, hvorfor kommer det ikke noe ut? Hva må jeg gjøre nå? Noe der. Ja, vær så god. Putt ned flasken. Ok, nå skal jeg hjelpe deg litt. Skru av korken. Ny flaske. Rive av plastikken. Beskyttelsesfolien og whatever. Som var selvfølgelig veldig vanskelig. Sånn. Og så skru på. Neste student. Vær så god. Ikke legg, men ja. Ja. Fram og tilbake. Stopp. Neste student. Ja, nesten deg. Vær så god. Snu ketchupflasken. Sett på bordet. Vri lompen over pulsa. Snurre rundt. Snurre pulsen litt rundt i lompen. Da var det nesten en fin snakkes. Forsnakka seg. Er det sånn du liker det? God med ketchup på hele lompa, på hele pulsa. Jeg tror det holder. Brett over andre enden og ta opp. Og så har vi puls i lompa med ketchup. Takket være Roboten og dere. Tusen takk. Hva var da poenget med øvelsen? Jo, jeg er ikke smartere enn noen som helst. En datamaskin eller en robot er ikke smartere enn et menneske. En datamaskin eller en robot er bare så smart som instruksjonene den får. Jeg prøvde å være så bokstavelig. Jeg kunne vært enda mer bokstavelig, men jeg tenkte da går det en halvtime til. En datamaskin trenger presise instruksjoner. Til og med generativ kunstig intelligens, chatboter, trenger gode instruksjoner for å få det resultatet du trenger. Men Python-programmeringsspråket trenger veldig presise instruksjoner som også ikke er noen syntaksfeil.